denne kirken som full så mange ganger hver søndag, har i dag så godt som vært folketom. Kjære menighet, det en rar tid. Vi inne i en tung tid og en vanskelig tid. En stor smerte for oss å ikke kunne feire messer her i kirken denne faste tiden. Men det har på en måte, om misforstå meg rett, vært veldig fint å se den skuffelsen i folks øyne når de kommer og skjønner at det ikke messe. Det sier noe om den lengselen folk har etter å møte Jesus i ordet, men også i sakramentet. Sakramentet som folk lengter etter, selv utstilt på alteret. Han her. Han lengter også etter oss. Mange har det vondt for at de ikke kan gå i messen. Jeg fikk en melding faktisk i dag fra en i menigheten som skrev utrolig fint om det. Takk for strømming av gudstjenesten til den som hadde ansvar for det. Jeg visste ikke at jeg skulle lengte så enormt etter å få gå i messe og se dere alle, prester, menighet, ministranter, organister, kor, og så videre og så videre. Biskopen har ønsket at vi skal holde kirkene våre åpne, og det har vi også gjort her. Og vi var litt bekymret for at det skulle bli kjempepress med folk, så vi har tilrettelagt for køhåndtering og vakter og tjohei. Heldigvis har det ikke blitt et problem. Det har vel aldri vært mer enn 10 stykker her i kirken. Og dette ikke noen oppmuntring til at det skal komme flere, men det har vært innmari fint å være i kirken i dag og bare se en jevn strøm av 1, 2, 3 mennesker som kommer til kirken og som ber. Kirken sover ikke i denne tiden. Jesus ikke i karantene. Vi prestene, vi feirer jo messen hver søndag for menigheten, men jeg har jo som regel menigheten med meg på det. Og i dag da jeg feiret messen, så var jeg bare sammen med en annen prest. Det blir veldig rart. Men allikevel fint å kunne gjøre. Messeofferet frembæres, messen feires. Kirken sover ikke, og alle med i våre bønner ved alteret også denne søndagen. Så slo det meg litt den første lesningen i dag. Så hører vi om vi møter Israels folk i ørkenen. De klager, de frustrerte, for de tørste. Og på Moses forbønn og gjennom det han gjør, så gir Gud dem det de trenger. Og vi jo i en tid nå også hvor vi som dem på mange måter befinner oss i en litt sånn ørkensituasjon. Vi vet ikke helt hvor vi skal. Mange frustrerte. Livene våre snudd på hodet. Alt det vi vant til å gjøre, det kan vi ikke gjøre. Og i Bibelen så ørkenen et sted som skummelt, hvor man kanskje går seg vill, og hvor man kanskje blir fristet og sånn, men det også et sted hvor man møter Gud. Jeg tenker det det helt spesielle med denne fastetiden vi inne i nå. Den ørkenen som vi i. Det en tid for å møte Gud, og vi må gjøre det i år på måter som vi aldri hadde tenkt at vi skulle gjøre det. Og det litt skummelt. Det åpner også opp for at vi kan gjøre nye ting. At vi kan slappe av mer, rett og slett. De som må være hjemme. Mange av oss må være mer hjemme om vi i karantene eller ikke. Vi kan be mer. Vi kan sløse bort tiden. Vi kan liksom sitte på nettet hele tiden og være på Netflix. Men det går faktisk an å aktivt nå velge å gjøre noe annet. Be mer. Lese i skriften, lese de daglige lesningene, finne en bok som gir deg noe også på det åndelige plan. Det kan bli, det en fastetid helt utenom det vanlige, men det behøver ikke være bare ørken på en negativ måte. Det kan også være en fastetid hvor vi kommer til å møte Gud på en ny og sterk måte. Vi vet ikke helt hva som venter oss, men vi vet at Gud med oss da, også i ørken. Han gir oss det vi trenger. Og så fastetiden en tid som ikke skal være en sånn isolert greie, at vi skal gjøre bare for oss selv, noe vi skal gjøre sammen, og det det som blir litt rart i år, fordi at vi ikke kan være sammen. Så vi har bestemt at hver
dag klokken 11 så streamer vi en messe som folk som blir liggende den dagen, så folk kan på sett og vis være med i den messen og være med å be bønn om åndelig kommunion og så videre. Vi har også tenkt å be rosenkransen på nett hver dag klokken 6. Og da tenkte vi det hadde vært litt kult om vi faktisk besøkte forskjellige folk. Ikke at vi gjør det, men at familier, grupper, enkeltpersoner i hjem ber rosenkransen, setter opp et kamera, og at vi streamer det gjennom menighetens side. At vi er en menighet som ber sammen, selv om vi ikke er sammen. Så hvis noen har lyst til å være med på det, så bare si ifra. Og så går vi også Korsveien på fredager klokken 3. Og da legger vi det også ut på nett, vi streamer det. Og så er jo kirken her åpen så lenge det er lov og det er mulig. Det er mulig å stikke innom. Vi har prest i kirken hele tiden som passer på at det ikke blir for mange, at ikke folk sitter rett og alt det der. Men vi er her også fordi at vi kan høre skriftemål. Vi er her for å be selv også. Vite at vi prestene kommer til å fortsette. Vi kommer til å ha tilbedelse her hele dagen, om kirken er åpen eller stengt. Så gleder jeg meg sykt til påske, og håper veldig at vi kan feire den sammen. Om det blir mulig eller ikke, det vet vi ikke. Vi følger med, og så gjør vi det vi kan, sånn at vi i hvert fall skal erfare å være en kirke som ber sammen, også i denne faste tiden.